I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. Fred være med dere. Og med din ånd. Vi feirer en stor og viktig begivenhet i denne kirkes historie. Restaurering av kirken som på det aller nærmeste er avsluttet. En forløpig velsignelse av Ambo og sidealtere. Dere skal få noen videre forklaringer i min preken, som jeg håper vil hjelpe dere til å forstå hva som har skjedd og hva som kommer til å skje i dette kirkerommet. Kjære sogneprest, kjære medbrødre, kjære troende. Det er alltid en stor glede å feire messen i vår domkirke, og i dag særskilt. Vi er alle stolte av denne kirken. Vi gleder oss ikke bare over bygning og utsmykning, men over alle dem som til sammen utgjør menigheten. I midten av 70-årene ble kirken utsatt og gjenstand for en stor ombygning i det man da oppfattet som Vatikankonsilets nøkterne stil. Og gleden i denne menighet over forandringene var, tror jeg, like stor som den er i dag, over forandringer som kanskje kan ses å gå i motsatt retning. Det sier litt om liturgi, og litt om teologi, og litt om smak. Den katolske kirka er en relativt bred vei, og den søker ikke alltid nøyaktig de samme uttrykksformer, eller nøyaktig det samme tyngdepunkt i forkynnelse, men den forblir i sin bredde og fylde katolsk. Vi er nå kommet så langt på vei i restaureringsarbeidene at det er på tide å si noe om historien. Vår overhyrde den gang, som vi delte med Sverige, Laurentius Stodak, kjøpte tomten hvor kirken står i september 1849 for å bygge en kirke på den. Bygningshistorien ble lang og kronglete, mest på grunn av pengemangel. Menigheten ga så godt den kunne, men prosjektet var kostbart, og menigheten liten og stort sett ikke velstående. Hjelp måtte søkes i utlandet. Prestene måtte reise på lange og anstrengende kollektreiser og opplevde mange skuffelser. Bygningsarbeidene ble påbegynt den 27. april 1852, og kirken ble tatt i bruk en eller annen gang i 1855. Den mest trofaste velgjører, både når det gjaldt penger og utstyr, var dronning Josefine. I takknemlighet har vi utsmykket den ene ambo med hennes våpen som norsk og svensk dronning. Det var andre fornemme givere, blant dem keiserne Napoleon III og Franz Josef, samt Pius IX, som bidro både med penger og med tabernaklet. Dere ser pavens våpenskjold på denne ambo, altså pave Pius IX, i takknemlighet for den personlige interesse han viste for denne kirkebygning, og for at han helt konkret gav Herren en bolig i Norges hovedstad. På Olavssiden finner dere en rekke våpenskjold. Det er så mange at jeg kan ikke forklare dere hva de alle sammen betyr, men det blir det anledning til.
tegnet og utvalgt av vår arkitekt Anthony Delarue. Den siste del av kirkens restaurering ble planlagt av sogneprest Paul Brattbakk og overtatt av pater Carlo da han ble sogneprest. Begge ble godt hjulpet av Francis Subramaniam, som har det med å finne praktiske løsninger på tilsynelatende uløselige problemer. Men tilbakeføringsarbeidet har en lengre historie. Opprinnelig, altså da kirken var ny, så interiøret omtrent ut som det gjør nå, i hvert fall i plassering. Eftersom den liturgiske smak og de liturgiske retningslinjer utviklet seg, ble imidlertid interiøret forandret i minst tre omganger, i 50-årene, i 30-årene og i 70-årene, som den siste gang. Noen ville hevde at det som skjedde da var pietetsløst. Moderniseringen, og det tror jeg vi må slå fast, var imidlertid drevet frem av god vilje og av et ønske om tilpasning til det annet Vatikankonsils retningslinjer, som for øvrig stadig gjelder. Disse gir imidlertid en langt større frihet enn mange trodde, og vi er fortsatt innenfor en rimelig tolkning av dem ved de forandringer som er gjort. Det overordnede mål har vært å bringe eksteriør, kirkerom og utsmykning i harmoni. Tilbakeføringen begynte så smått i 2005, da den gamle bispestolen ble brakt tilbake fra et eksil i Fredrikstad. Den som sto her fra pavebesøket i 1989 og til 2005, står nå i Fredrikstad. Under ledelse av kirkens rektor, pater Tann, ble koret og sakristiet innredet på ny for en 10-12 år siden. Så fikk kirken et par høyst nødvendige malingsstrøk og en ny farvesetting, som Jorunn Wedel Jarlsberg sto for. Og da jeg så disse farvene for seg selv, så tenkte jeg at dette vil aldri gå bra, men det gikk bra. Da var pater Paul blitt ansvarlig. Det var han også for benkene som ligner på de opprinnelige. Jeg tror de som sto her var fra 50-årene og hadde kafeteriapanel i ryggen. Den som har fått det hele til å gå ihop er pater Carlo, men han har ennå oppgaver som venter. Det gjenstår noe. Både Maria og Olavsstatuen er blitt noe fremmede i dette interiøret. Begge vil få en ny og verdig plassering et annet sted, sannsynligvis i Akersveien. Den nye Maria-statuen står i anledning dagen på sidealteret. Den er spansk og fra slutten av 1500-tallet. Det er vanskelig å finne noe av denne kvalitet og alder, men det lot seg til slutt gjøre. Maria vil monteres pent og bygges inn litt, et eller annet sted på den veggen. Når det gjelder Sankt Olav, forhandler vi med firma Ferdinand Stoflesser, som har utført disse arbeidene. Vi forhandler om Sankt Olavs utseende. Som dere ser har Maria byttet side i overensstemmelse med tradisjonen. Midtfeltet på sidealteret er foreløpig åpent, men der kommer det noe pent og meget gammelt. Sankt Halvard er det man i gamle dager kalte en inkurie, blitt malt som en gammel mann, som i glassmaleri for øvrig. Men vi skal retusjere ham, barbere ham og gi ham enten lyst hår eller mørkt hår, så han ser ung ut igjen.
Han var 18 eller 19, hvis jeg ikke husker feil, da han led martyriet. Pater Halfdan Schilling, som står helt til venstre, er ennå ikke kanonisert. Han var en norsk barnabittpater som tilbrakte mesteparten av sitt liv i Belgia. Han døde i ry av hellighet og har status som Servus Dei, Guds tjener, som er et stadium av kanoniseringsprosessen. Sigrid Undset skriver meget vakkert om ham i Norske helgener, anbefalt lesning. Døpefonten ser efter hvert også ut som et fremmed element. Vi må gjøre noe med den, tror jeg, men her har vi litt tid på oss. Sankt Olavs relikvien har fått en flott monter. Den virker litt overdimensionert. Her må vi foreta oss noe for å gjøre relikviehjemmet bedre synlig. Det skal vi få til. Det nye er at hånden peker mot Kristus i altertavlen over. Og dette var nettopp kongens livsverk, å vise sitt folk en åpen vei til Kristus. Han fortsetter nå å formane oss. Dere spør kanskje hvorfor vi ikke feirer messen ved et av sidealtrene i dag. Og svaret på det er at sidealtrene ikke er konsekrert. Det må skje separat for hvert alter. Vi har nå ikke tatt stilling til om der skal legges relikvier i alterne, og det må være slike ting som alterduker i passende størrelse for hånden, så konsekrasjonen kommer efter hvert. De er ikke ment for messefeiring med menighet, men for messefeiring ved bestemte festdager, eventuelt for privatmesser. En noe problematisk bivirkning, for å si det vanskelig, av oppgraderingen av kirkens interiør, er at domkirkens kasse praktisk talt er tom. Domkirken og menigheten, det er bare å opplyse, jeg har adskilt økonomi, og menigheten, håper jeg det står litt bedre til. De siste par år er i tillegg kollektinntektene sunket betraktelig på grunn av koronarestriksjoner. Avtalen mellom domkirken og bispedømmet sier at domkirken betaler for det som må gjøres innvendig, bispedømmet for eksteriøret. Og yttervegger og grunnmur ble restaurert for betydelige summer i fjor og i år. Jeg velger forløpig å legge dere dette på sinne. Hele vårt bispedømme har glede av en vakker domkirke og en verdig liturgi, men vi som bruker den har aller størst glede av dette. Så appellerer jeg til deres og til min egen generøsitet. Vi begynner i dag et nytt kirkeår. Det gikk nesten under i begynnelsen av messen. Se, dager skal komme, lyder ordet fra Herren, da jeg oppfyller de gode løftene jeg gav Israel og Juda. Slik begynte kirkeårets første lesning, forkynt av profeten Jeremia. Herren oppfyller alltid løftene til sitt folk, og han hører de troendes bønner. Hold fast ved ham, for han forlater oss aldri. I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen.